supert. Ja, hei! Jeg da Una, og dette Henning. Vi skal snakke litt om hvordan det var å være suser. Nei, altså, først og fremst var det jo en veldig stor opptur, og det var utrolig lærerikt og veldig interessant. For meg så åpnet egentlig Showbox teater som kunstform, da jeg tidligere har vært veldig skeptisk og liksom, hva er det egentlig, og hvorfor ser man på det? Sånn at for meg var det en veldig kul opplevelse å faktisk få noe igjen for det, da. Som jeg tidligere har liksom savnet på skoleforestillingen min. Ja. Ja, Henning, du var jo egentlig ganske skeptisk, egentlig. Men, og vi var egentlig alle veldig usikre på hva er det egentlig vi skal gjøre nå. Men jeg kan snakke for alle suserne nå når jeg sier at vi sitter igjen med veldig sånn, vi har lyst til å se mer teater, og vi skjønner mer hva som er greia med det. Og ikke minst, det føltes ut som vi gjorde en viktig jobb da vi var der, og blogget. Men under denne uka skulle vi jo ikke bare være der og se på teater, vi skulle jo også bedømme det. I tillegg til at vi skulle bedømme det ganske raskt, og det var egentlig veldig interessant, for det var da mye av det som ga meg mye skjedde, for vi måtte se på forestillingene og gå gjennom de rett etter vi hadde sett den, som gjør at du blir tvunget til å se forestillingen fra alle de ulike perspektivene så fort som mulig, da. Og det gjør at du må tenke på en helt annen måte på en forestilling som du ikke har gjort på skolen. Og det var veldig interessant. Fordi at den har man ikke klart å oppleve i skolesammenheng, da man gjerne har mye bedre tid på ting, og du har, trenger ikke komme til noe fast så fort som du måtte her, da. Ja, det var rett og slett sånn at når vi så en forestilling, så gikk vi ut, og så diskuterte vi. Vi var jo 6 forskjellige personer med veldig forskjellige meninger, så vi hadde også forskjellige syn på det. Og vi diskuterte egentlig veldig mye på bussen hjem, til og med. Altså, vi brukte mye av tiden på å diskutere. Ja, og diskusjonene ble jo gjerne lange og til tider heftige. Og dermed forsvant også tanken vår, eller i hvert fall tanken min, på at jeg skrev for et voksen publikum, det var ikke noe som jeg tenkte spesielt mye over. Mitt fokus var å skrive om våre meninger, våre tanker, våre refleksjoner. Sånn at jeg var ikke spesielt opptatt av at jeg skrev for et voksen publikum. Og da, når artiklen min ble publisert på Scenekunst, også tenkte jeg ikke noe over at det var på en voksen arena. Jeg tenkte at det er bare enda en kanal for å nå ut til enda flere, og kanskje flere vil lese om våre tanker og refleksjoner, som gjør at det blir mer interessant for enda flere, da. Ja, mens jeg var litt mer sånn der, ja, men hva vet egentlig jeg? Hvorfor skal jeg anmelde dette her? Jeg vet jo ikke dette her. Og jeg var liksom, jeg måtte minne meg selv på at dette her var våre meninger og våre inntrykk som skulle fram på bloggen. Så selv om det ikke da kanskje stemte overens med dere utdannede skuespillere og regissører, og liksom dere proffene, så gjorde ikke det noe. Det var på en måte sånn det skulle være. Men alt i alt så følte vi at vi kunne si det vi mente, og at vi fikk på en måte aksept da, for våre meninger, selv om vi kunne være litt sånn skummelt og skulle ha, gi kosebamser og sånn til forestillingene. Ja. Men sånn generelt så opplevde vi at dere var interessert på hva vi mente. Altså, dere lurte på hva vi tenkte om de ulike forestillingene, og det synes vi var interessant. Samtidig som det gjorde at vi følte at vi på en måte skrev for dere, fordi at dere ville vite hva vi tenkte, så da skrev vi jo på et vis for dere, men samtidig så fikk vi veldig mye igjen for det selv, da vi måtte reflektere og tenke veldig mye. I tillegg til at vi måtte skrive tekster kjapt, og vi måtte prøve å inkludere så mye som mulig av en forestilling i den teksten veldig kort tid etter vi hadde sett den. Og det er ikke noe du opplever i skolesammenheng, det der tidspresset og sånne ting, så det var veldig lærerikt for oss også, da. Ja, og det var ikke bare anmeldelser vi fikk prøve oss på, vi skulle også intervjue en del folk, og vi visste vel egentlig ikke
ikke helt hvordan man gjorde det. Så, men vi fikk jo prøve oss fram, da. Og vi lærte egentlig ganske mye om hvordan man skal forholde seg til andre mennesker, og hvordan vi skulle skrive noe, noe noen andre har sagt på en måte som gjør at det faktisk blir riktig. Ja. Ja, så alt i alt ga Showbooks også veldig mange gode erfaringer, nyttige og interessante erfaringer. Selv om vi opplevde det noe ulikt og skulle vurdere scenekunst på denne måten, så er vi veldig enige om at det var en veldig positiv og en veldig lærerik opplevelse. I tillegg til at dere forhåpentligvis fikk noe igjen for det, at vi skrev om forestillingene, hva vi tenkte, og vi håper det ga dere noe, da. Ja. Ja, vi vil veldig gjerne at flere skal få den muligheten som vi fikk til å engasjere seg på den måten innen teater og dans, og vi håper også at barn og ungdom får måtte øynene opp for scenekunst, da, sånn som vi gjorde. Og så til slutt så vil vi bare si at noe av det som var mest givende for oss, det var når dere kom bort til oss og pratet med oss og diskuterte med oss om hva vi synes om forestillingen. For da fikk vi enda flere syn på, ja, på forestillingen, og det virket som om dere også synes det var fint å diskutere med oss, eller høre på oss, og vi hører på dere. Ja. Dere virket litt generte til tider. Dere virket litt som dere ikke tørte. Så vi vil bare oppfordre dere til å tørre å snakke med årets husere, som garantert vil få mye igjen for det. Bare kom og snakke med dem, så vi håper at de får en like bra opplevelse som det vi hadde. Takk for oss.